det klart vi var litt skeptiske når vi skulle ansette en som var annerledes i Manshow-redaksjonen. Jo, men vi jo åpne om forandring, og vi var jo skikkelig spent på hvordan det ville gå. Ja, målmøte. Vi får en ny ansatt i dag, og til Sebastian, han homofil, så det viktig at vi tar godt vare på han, ikke sant? Hei, hei. Hei, Sebastian. Jeg hadde jo trodd at han skulle vimse rundt i sin egen verden, jeg på vei til jobben. Tenke på kjoler og alt annet og sånn. Han kom faktisk for tiden. Ja, altså, han virket helt som en veldig hyggelig fyr da, i starten, men det tok ikke lange tid før jeg begynte å reagere på en del av de tingene han gjorde. Hva skal du rinne på, ass? Altså, det mulig det fordomsfullt, men han sto der og kløna med den kolaflaska. Så fikk jeg automatisk helt andre bilder. Skal du rinne på oss? Det var noe fint. Bra. Jeg også hadde lyst til å gi han en sjanse. Vi hadde faktisk en helt god opplevelse på å rørste. Sender du meg noe opp i den? Jeg klarte ikke å unngå de bildene som pappa opp i livet mitt. Det ble for voldsomt for meg. Sender du meg noe opp i livet? Det er ikke bare det. Det var noe litt spesielt.